Scientific Anglers, Volantis skyteklumper til sjøørretfiske og en del annet fiske i havet. Helt ny skyteklump fra oss. Normalt har vi stort sett laget klumper til å bruke i ferskvann, og spesielt i elv til sjøørret og laks og streamerfisk og sånt. Nå har vi laget en helt ny klump for å bruke på kysten, og da spesielt rettet mot sjøørretfiske. Det er klumper som er ca. drøyt 9 meter i lengde, så akkurat passe lengde, laget for å kaste best mulig med overhodekast. Men du kan nå bruke dem til vannkast, men da er de, hva skal jeg si, de skiller seg ikke ut da. Men til overhodekast så er det her djevelsk bra. Du kan bruke det her med det meste av flue- og fortomsoppsett. Du kan bruke dem med kvotaskyteline og monoskyteline. De fås i flyt og intermediate. Snørene går fra klasse 5 opp til klasse 8. Så de letteste er ca. 14 gram, og de tyngste klumpene er ca. 20. Alle snørene har tracer. Det vil si at de har en sånn her kraftig oransje farge på ca. bakerste meteren. Så det er lett å vite når du skal dra opp lina, eller for å se at du har klumpen utenfor stangtopp. Så det er veldig gjennomtekte klumper. Dette er designet spesifikt til skandinaviske forhold. Dette er lina som vi har designet sammen med Scientific Anglers. Og samarbeider med en del veldig dyktige danske fluefiskere, som fisker veldig mye sjøørret med klump. Og alle er kokfornøyd. Så hvis du har lyst til å fiske med klump i havet, da burde dette stå på ønskelista.